Kollat om det. Kollat om det. Oh my god, ja, det är så... Nå kjørte jeg bare skjermen på lite grann for å... Jeg er stupet mot du. Oi faen, vi landet en plass, ikke landet alle andre landet. Det var jo jævlig bra. I'm fast here and I play Xbox. Jeg har en campfire, jeg har en trap. Og den kiste under oss. Oh, I see llama. I see a llama! Oh my god. Come here, dude. But there's so many players there, I'm gonna get fucked. Dude, I need help. Okay, we have Shotty. Kan jeg ikke bygge den bug? Hvor vil du handle, Tom? Skal jeg bygge? Knocked one, knocked one! Nei, jeg vil... Her, jeg fikk det til til slutt. Hvor, ok, Terje er i Anarchy. Ok, vi går til Anarchy. Jeg har ikke ett jævla våpen. Oh my god, den her bygger driten er... I need help! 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 Du kommer! Du kommer! I need a fucking run! They have a llama, let's go get those shits. Yes, I left a chest, I need to... Yes. Ouch. I will fuck him up, dude. Tom? Ja? Kaster du et våpen ut på veien, så jeg har ett våpen. Jeg har en grå shotgun, that's it. Ok, jeg kommer med øksa. Du kan være byggeansvarlig. Ja. Jeg er jo 36 i tre, så... Nei, det er plenty. Få bygg to ramper. Er de der? Ta igjen. Ja. Jeg ser han. Knock han. Nei, men jeg må ha lamaen! Hvem er det som hadde den da? Vet du faen, det er noen som har lootet en lama. Lama var her liksom. Hvor er det lama, boys? We really need a lama, dodo. Kunne gjerne hatt en ammo-boks. Ok, you know what? I'm gonna pop this. Oh, no, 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 we have a minis. Det har jeg ikke gjort med noen. Hello, change, what up, man? How is your day, dude? Welcome to the channel! Jeg vet ikke hvor han ble av henne, men det er en luring rundt her som har en jævla lama-loot, satan. Oh my god, we got 4 kills, so... Oh my god, where's that guy that got the llama, dude? That's just retarded if he'd just run away with the llama and die. I mean, like, for real? Nei. Aww. The energy is real! We're hyped up! We're ready to roll, dude. That's the llama! That's the llama, dude! Oh! One guy in front of me, let's go! I found the llama, I think. It's right. Come here. Yes, I found the llama! Fuck yeah! Streamer du, Terje? Ja.
pick me guy. Knocked him, knocked one. Sava. Where is this dude? I saw him. Move to baguette. Nice dude! We got this shit! Oh, move! You fat ass! Er det noen som har noe ammo? Det ligger noe her. Her, her, kom. Jeg dropper medkit til deg. Øy, Håkis, du må gi en med. Oh my god, we are so good. Takk. Åh, chill! Hørte du hadde skjøyt noen som skjøyt? Ja. Åh, Sara! Åh, det er to! Nok han ene! Dø, dø! Let's go! Var det en til? Both dead. Let's go. Åh, deilig. Halla, åh! Åh, en til! Hvor kommer det fra? I need heals! 110. Nei! Oh shit. Han er helt død. Fuck! Dø! Dø! Ja. Dø! Ikke sip! Thank you so much for follow, dude! Crazy! Hvis det går... nei, ja. Gi meg noen heals. Hunting rifle. Hvor mange kills har det her nå? 9 kills, let's go. Nei, kan jeg få noen av de tar jeg? Hva da? Jeg er faen ikke selv. Oi, ja. Her. Ok, dropping. Har du 9 kills allerede? Oh, is there any no skinners here, or is it just me? Sorry bro, I got a couple of skins. You have a cozy as well. A cozy co- Oh, shit, kom. Det er så skjøyt. Doppa shield. Oh, this is going very well. We are Gucci. Pass på! I told him to watch out. Holy shit, there was a lot of fighting going on here. Boy, you're crazy, dude. I didn't realize I killed the one that had the llama already. I need some materials. I got nothing. I mean, like, I have a lot, but oh, I'm gonna. Jeg skal ta den der markeren på toppen der. Det er en sånn Fortnite-bokstav. Ja, stemmer det. Jeg fant F-en i sted. Alright guys,
Åh! Oh my god. Åh, Sara, du traff henne. Kom, 2-10. En annen, 2-10. Ok, jeg pusher han. Han kommer ned nå. Where the fuck is this guy? Oh my god. Sava. Jeg går unna. Nok tegn. Nice. Jeg har rocket langt nå, Terje. Bra, jeg drepte den masse. Han er den. 11 kills, sa Terje nå. Og tok den, Terje? Ja. Jeg har jo tatt en. Ah, det er dritbra. Holy shit. Nei. Hen er han. Jeg har rocket launcher. Jeg vet ikke. South. Kan du se han tar her? Ja, jeg prøver å ta han. Hvor da? Pass på sirkelen. Åh, jeg needer focus. Ok. This guy doesn't know I'm fucking right behind him, dude. What are you doing, dude? Shoot raketter. Inn, foran meg her. Ha, I'm just going around him, dude. I know that he's down here. Fuck, that tree. Tree is fucking me hard here, dude. Jeg drept han. Deilig. Okay, 12 kills, let's go! I'm on fucking fire! Vent litt. Oi, den er rett bak der. Oh
Nice. Jeg må ha noe loot. Oh. Never go in like that. Oh my god. Fuck! Me sideways. En drev, en død. Å fy søren og deilig, Terje. Å, kan jeg få kettet, Terje? Her, 68. Nei faen, gi halve, gi meg halve. Ja. Hurry. Da faen, da la jeg ni igjen da. Det er bare tre igjen. Oh my god, I'm way too long. Far away. Jeg falt i. Salte. Si fra hvis de pusher. Oh Jesus Christ, man. Stormen kommer. Okay, I'm trying to push it. Holy fuck, did you see this shit, man? I livet nå vunnet en runde. 16 kills, let's go. Ooh, that felt good, man. Ah. Yeah, boy. Did you see the last headshot? Holy shit. Oh. Oh shit. That was crazy. Oh, I'm hyped up. Let's det go. Det var helt sick. Ja, ah, det der var det sjukeste game jeg har hatt på lenge, ass. 16 kills, hadde du? Ja. Hvor mange hadde jeg? Hvordan du ser det? Du hadde to. Eller tre, kanskje.